Et spill hvor du en pungrotte som sulten på pizza. Det det vi skal sjekke ut i dag. Vi skal prøve ut spillet Pizza Possum. Her vi. Lukter en gigantisk pizza. Å, helst ikke da. Hvor langt skal jeg gå? Har du lukter sånn så da? Helt opp der da. Ok, pult. Å, for en dag. Hundevenn av ved min side. Og en gigantisk pizza som ingen kan stjele. Vel, der kommer min. Stjålen pizza min favorittpizza. Let's go. La oss stjele. Ok, så her vi. Vi en pungrotte, og vi skal stjele en pizza. Hvorfor ikke? Ok, så hva kontrollene der da? Oi, ok. Vi bare spiser ting med en gang, ja, ok. Ah, ok. Ok, jeg trenger nøkkel. Den jeg vil tro vi finner et eller annet sted. Så må vi... Ok, vi fant nøkkelen. Inni, ok. Ingen som skal finne meg. Gå ut da. Løp, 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 løp. Du så ingenting! Du så ingenting! Løp! Søren, jeg skal også begynne å snakke sånn når jeg driver og går rundt ute på byen. Masse, masse ting. Måsene har mat også, ja. Jeg vet noe, det ikke. Nom. Å, helst ikke jeg er feit, jo. Oh my god, løp! Du så ingenting. Men skjøter. Du så ingenting. Bare gå videre. Maten respawner. Ja, maten. Nom. Jeg springer og tar maten. Nom. Løp. Å, masse mat. Dere vennlige, eller? Bare gommler seg med all maten han finner. Oi, ok, så det checkpoints, ja. Ok, kanskje jeg burde hente dem for... Oi, sorry, det var ikke meningen. Nom. Mine. Og masse mat. Nom. Oi, så... Omforladelse her nå. Flytt deg. Du så ingenting. Ja, du så heller ikke noen. Løp! Ja! Ok, den forsvant. Håper jeg. Så ingenting. Løp. Løp og stjel. Å, masse pizza. Nom. De så ingenting. Snu deg rundt. Der er takk. Du så ingenting! Løp! Markus, spring! Mine. Jeg er kaptein nå. Ikke prøv dere. Ikke forstyrre mann som spiser bil. Aldri gjør det. Åh, de følger med hardt, ass. Så ingenting. Kia! Min. Megapizza! Nom. Nei! No! Nei! Det var enden av Pungrotta Per. Hvis dere likte videoen her og vil se mer tullete videoer her på min kanal, lik, abonner, og så kanskje legge inn en kommentar. Kanskje du har noen anbefalinger til morsomme og gøyere spill. Så takk for at dere har sett på videoen, og så snakkes vi i en annen video. Ha det bra!